Siste skruen i siste planka. Du sier ikke at båten er ferdig? Nei, og de der er jo mer enn 5 måneder siden, så det er vel på tide en oppdatering. Etter at båten var ferdig planka opp, så hadde jeg endelig fått overtalt kona mi til at vi burde ta den båten her hjem i hagen. For da blir det mye fortere ferdig. Så før hun ombestemte seg, så var det bare å se og få den båten på en lastebil og kjøre den hjem. Så da er vi her. Svært telt midt i hagen, og jeg har fått redusert reiseveien med fra nesten 4 mil hver vei til 5 meter. Og neste store jobb er jeg jo godt i gang med, som du kan se her. Det er å luse hele skroget. Babordskiet er mer eller mindre ferdig, og så har jeg begynt på styrbordskiet nå. Men det blir neste video. Så det var kort innpå fra båthuset her. Takk for at du så på.